Hei og velkommen til Budget by Bente, eller Budsjettkaos med Bente. Kan hende jeg dør på rom. I dag skal jeg bare gå kjapt igjennom hvordan jeg kombinerer planner og budsjettbok. Jeg da, for de av dere som vet litt om bedriftene mine og meg selv, så har jeg jobbet på to forskjellige steder, og det ene stedet ligger 2,5 timers kjøring fra det andre. Og denne sommeren her, så er jeg mest på det stedet hvor jeg ikke har kontor. Så jeg tar med meg det jeg trenger mest, og lar alt annet være hjemme. Så derfor så har jeg ikke all verdens med klister med meg, men jeg skal vise det jeg har, og hvordan jeg bruker det jeg har. I en tidligere video så har jeg gått igjennom litt på dashboard, og hvordan jeg setter opp denne kalendersiden. Med alle de faste utgiftene og variable utgiftene. Og siden sist så har jeg da fått vite hva Patreon-beløpet var. Og litt sånn. Den her kan vi gå gjennom på uke-check-in statusoppdateringene mine. Og her var da budsjettet. Og så er vi da på uke 1. Det vil si det er uke 1 og 2. Så du ser, hvis du kan se her. Vet ikke om du kan se, så står det da 1, 2 på lørdag og søndag, og 8 og 9 på lørdag og søndag. Første og andre, det er bare to dager. Jeg ville ikke bruke en hel sånn linje bare på to dager. Dessuten så skjedde det stort sett ingenting på første og andre for min del. Ikke som trenger å stå her, hvertfall. I hvert fall øverste rader på denne ukeoversikten, så har jeg privat. Det er arbeidstidene mine, her hvor jeg er nå. Og så kommer det til å bli andre ting også, men jeg har rett og slett ikke med meg de klistermerkene. De får jeg med meg i neste uke. Nummer to her blir til bedriftene mine, altså Etsy-butikkene og for så vidt. Og her er jeg nå, for her har jeg jo en liten butikk. Og absolutt alt jeg gjør som har med inntekt å gjøre, det får det her midterste feltet. Og sånn som, hvis du kan se det, så hadde jeg da, kan vi se, så hadde jeg da VIPs, VIP og bestillinger på mandag og tirsdag. Og onsdag skulle jeg ha filmet, fikk jeg ikke gjort det. Så det midterste her bruker jeg da sånne klister som det her, til å bare skrive inn gjørelister. Nederste feltet er da til budsjett, og sånn som dere kan se, så har jeg da klistret på tirsdag og onsdag. Jeg hadde ingen innkjøp på den første og den andre, altså lørdag og søndag, men jeg hadde da på tirsdag og onsdag, ikke på mandag heller. Så da var jeg i matbutikk to ganger på tirsdag, og så bestilte jeg togbillett til sønnen min på tirsdag. Og så hadde jeg da et Etsy-kjøp i en annen Etsy-butikk på onsdag, pluss at jeg var på butikken. Når jeg er på denne adressen her, så for det første er det 2,5 mil til nærmeste butikk, og for det andre så trenger jeg ikke kjøpe noe, for vi driver en kafé, og da spiser vi egentlig den maten som vi tilbereder i kaféen. Sånn. Det er da det jeg bruker det til. Siste kolonne her tar jeg en opp, der har jeg da det klistermerket som er dato eller kalender på. Det er 6 av de, sånn at den kan klistre på en på hver ukeside. Så den har jeg tatt der. Og så ser dere kanskje her. Den. Det er et nytt ark som jeg har fått. De som kjøpte Surprise Box 2 fikk får denne i posten, for det var freebien for alle VIPs-VIP-ene mine som kjøpte pakka. Men den kom da litt sent, sånn at den er ettersendt sammen med VIPs-VIP. Men det er tabs som er, kan du se, de er gjennomsiktige der hvor du fester på arket. Og så er det da et fargefelt der hvor du skriver på hvilken måned eller hva som helst du vil skrive der. Da må man bruke permanent markør, sånn tusj, sånn vannfast tusj, for det er delvis gloss i vinyl, de er laget av. Men de er nå tilgjengelige på Nordic by B,
hvis noen har lyst på de. De kan jo brukes til andre ting enn planner også. Så der var de. Vil jeg bare vise det. Jeg har satt opp neste uke også. Jeg skal, når jeg får flere klister, så skal jeg sette meg ned og plotte inn neste uke. De eneste klisterne jeg har tatt med meg, det er et sånt ark her med støvsuger, tørke støv og oppvasker hele pakka. Det er mer aktuelt når jeg er hjemme enn når jeg er her. Jeg gjør selvfølgelig sånne ting her også, men da er det mer i forbindelse med bedriften. Og så har jeg da et budsjett script som jeg bruker, og et arbeid, altså work. Så har jeg da Tusse som redigerer og klipper, for det jeg driver og redigerer en del filmer for noen andre også på, som en del av businessen. Og så har jeg da trening og gåtur. Det har jeg ikke akkurat tatt noen av enda, men det er rimelig busy i kaféen. Jeg jobber fra 8 om morgenen til 7, 8, 9 om kvelden hver eneste dag de 4 dagene. Så det er ikke så mye tid til over, så den er rimelig pumpet. I hvert fall, det er i korte trekk det, sånn jeg bruker den her. Jeg vil jo da vise dere et spread når jeg er ferdig med en uke og har hatt alle klisterne her. Jeg har jo da, i den kitten som følger på ukene, så er jo da en del andre ting med også, som jeg selvfølgelig kunne ha brukt her til å pynte litt grann, men akkurat nå så er fokus litt andre ting, så det kommer jeg tilbake til. Sånn, det var i grunn bare det jeg ville si. Det viktigste for meg i sommer, det er budsjettbiten, faktisk. Og selvfølgelig at jeg planlegger godt nok i forhold til VIPs, VIP og sånne ting. Men det jeg skal bruke mest fokus på i sommer, det er budsjett. Sånn at jeg er sikker på at det ikke går ad undas. Tviler på at jeg gjør det, siden jeg her er. Hadde jeg vært hjemme på kontoret, så er jo det midt mellom 7 dagligvarebutikker cirka. Jeg kan gå på tøflene eller i pyjamasbuksa til de fleste av de, så nærme er de. Så fristelsen er litt større der enn de her. Da ønsker jeg deg en fortsatt god sommer, eller jeg håper at du har en god sommer, og ønsker deg en fortsatt god sommer. Så har jeg noen lenker i beskrivelsen under. Hvis det er noe du lurer på, så kan du bruke kommentarfeltet til å spørre. Så ses vi det neste veikryss. Ha det fint!